Her er TV Merida med værmelding for 15. juli. Det blir en varm dag mange plasser i Spania i dag, og Merida er jo ikke noe unntak ifra det. Her blir det blå himmel hele dagen med 39 grader og praktisk talt vindstille. I morgen skal det bli enda varmere, da forventes det 41 grader her. Jeg lurer på hvor varmt det blir i resten av Europa. Ikke spesielt varmt i Norge. Temperaturen der har gått kraftig ned dessverre. Regn er det nok av i Sør-Norge i alle fall. Det har trukket seg vekk fra Frankrike, som jo i dag har hviledag i Tour de France. Oi, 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 det der så ikke bra ut. Det ser faktisk ut som at Vestlandets hovedstad får mer regn enn Bergen. Hvordan kan det skje? I Tromsø, der har de den siste fine dagen sin, med 23 grader. I morgen kommer det tordenvær, og temperaturen er dette drastisk, ned mot 13-14 grader om noen dager. Molde, der er det jazzfestival, men det er dårlig vær. Det har det vært lenge i Molde, dessverre. Det utlegger nok litt av stemningen under jazzfestivalen. I Stavanger der har det dessverre kommet kraftige regnbyger nå, men det skal ikke være så voldsomt mange dagene. Allerede i morgen blir det bedre, og fra fredag av så blir det riktig greit i Stavanger igjen. Det er jo en by som vanligvis er veldig hardt utsatt for været, så vi ønsker alle en riktig god ferie i Stavanger. Hanstholm får mye regn i dag, men det blir mye bedre fra i morgen av. Det varsler litt tordenvær i dag. Det regner ikke noe sted i Frankrike, men i dag er det pause i Tour de France. Typisk, når det endelig kommer fint vær. Det regner ikke et eneste sted i Spania heller, men det er ganske varmt, som dette kartet indikerer. I Santander der er det 22 grader, det er noen fine dager der akkurat nå. Santander har jo nydelige badestrender, så det er veldig kjekt at det er fint vær der. Palma de Mallorca har også fint vær, og det skal det være i mange, mange dager fremover. Dette var temperaturen i går kveld i Merida, 9:15. Det var faktisk det varmeste stedet i Spania da. Det skal være varmt i morgen også. 41 grader på onsdag. Det er ikke småtterier det. Så skal vi se hvor henne vi pleier flykte når det blir for varmt. Det er det fjellbyen Guadalupe. Men akkurat denne gangen så har det nesten ingen hensikt, for det blir ganske varmt i Guadalupe også. 38 grader, altså 3 grader kaldere enn i Merida i morgen i Guadalupe. San Miguel de Salinas får bare nydelige temperaturer, rett rundt 30 grader, og mye sol og ingen skyer, så vidt vi kan se på langtidsvarslet. Det begynner å bli godt og varmt i Sevilla også, men de får faktisk 1 grad lågere temperatur enn i Merida i morgen. Det er veldig uvanlig at det ikke er varmest i Sevilla. På Mallorca, der er... Nei, faus. Det er jo Mallorca-kartet, det skulle ikke vært det. Ja, men det er jo bra å være inne på Mallorca. Det er vel det som jeg vil si om det. Det skulle ha vært Kanarieøyene det, men jeg beklager den feilen. Vi får komme tilbake med Kanarieøyene i morgen. Så tar vi å avslutte som vanlig med UV-kart og den slags. Og så en liten morsomhet. Se på temperaturen på Burgos på denne værmeldingen her. Se på Burgos. Den er litt morsom, den grafiske tabben de har gjort der da. Jeg har ikke lyst til å oppleve det her i Merida. Det er varmt nok det vi får i morgen. Men det skal jo ikke vare så lenge da. Fra fredag av så er det jo bare nydelige, herlige temperaturer igjen. Sånn som dette så du på trappen foran studioet vårt i dag. Jeg beklager at vi ikke fikk med værmeldingen for Gran Canaria i dag. Det er en feil som ikke lar seg rette akkurat nå. Her ser vi månen midt i bildet. Da ønsker vi alle sammen en riktig god dag med TV Merida. Og så minner vi om at det går an å se oss på livestream hele veien. 24 timer i døgnet på livestream.
Restaurantet Ricorne Nica, det var et veldig spesielt sted. Vi spurte om å få menyen, men det fikk vi ikke. Vi fikk mat i stedet for. Dagens mat. Meget spesielt. Utrolig godt. Jeg må jo bare si at jeg kan anbefale restaurant Ricorne Nica til absolutt alle. Det var enormt kjekt. Jeg har aldri opplevd så god og personlig service, og dette var en enormt kjekk opplevelse. Hva? Har du ikke lest Gabriels blogg i dag? Da vet du ingenting om demokrati, ytringsfrihet, hippiekulturen. Du må lese Gabriels blogg hver eneste dag. Gabriels-blogg.com hver eneste dag.